Her så har jeg et lite eksempel på hvilken type av videoer jeg vil lage, og det ble vel laget sånne videoer som dette her på alle oppgavene i boken. Så dere kan se opp igjen og opp igjen helt til dere forstår matematikk, hvordan man løser matematikkstykker. Det blir litt på samme måte som når jeg tegner løser oppgavene på tavlen. Ta et lite eksempel her da. For eksempel nå sier at vi har 4 minus 8 pluss 7 er lik. Og da kan vi for eksempel ta de positive tallene for seg. For eksempel 4 pluss 7 minus 8. Leddene kan vi godt plassere akkurat i den rekkefølge vi vil. Det er ingenting som endrer seg allikevel. Og det er på samme måte som hvis vi har 3 mynter, da, sånn, 3 kronestykker. Om vi da tar de 3 kronestykkene og blander, sånn at den ene kronen, for eksempel, ja, altså vi blander det jo og tar de opp av lommen, sånn, men i forskjellige rekkefølger, så vil jo verdien av de 3 kronene være den samme. Det er akkurat det samme her. 4 og 7, det blir jo da 11, og så har vi da minus 8. Sant? Og det er da lik 3. Et annet eksempel her da, kan vi bruke en annen farge. Det er da 4 ganger 2 for eksempel minus 8 pluss 7 er lik. Og da er det alltid sånn at vi, hvert enkelt sånt ledd mellom pluss og minus tegnene, de slår vi alltid sammen før vi summerer i sammen. 4 ganger 2 det er 8. Minus 8 pluss 7. 8 minus 8 er jo 0, og så får vi 7. Så her ender vi opp med 7. Så sånn sett vil jeg da løse oppgavene. Så dette var bare da en liten test.